at han lite firkant av vinduet. Og så bare smeg han ut! Jeg bare, hva i faen? Det var det vinduet jeg hoppet ut i scenen når du redde meg, vet du. Det var fantastisk. Jeg tror jeg er ferdig lootet, ja. Ja, jeg også. Jeg går på over veien her, jeg er nærmest. Kanskje vi bare... der så var jeg en fyr. Du HS! Oi, dette hørtes vondt ut. Ja, ditt der!